Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til Learn. Jeg Silvia Seres, og gjesten min I dag Marte Pedersen Hemma, som daglig leder I Rjukan Digital Arena AS. Velkommen, Marte. Takk skal du ha. Takk, takk. Veldig hyggelig å ha deg her. Dette her en samtale I vår serie som vi kaller for Women Learn Tech, hvor vi prøver å eksponere veldig spennende damer som vil noe med sin teknologikunnskap og sin samfunnsforståelse. Og det vi skal snakke om egentlig dine perspektiver på Rjukan Digital Arena og hva du vil med den, men kanskje også en del om veien dit, for det kan være til inspirasjon for andre. Høres det greit ut? Det høres veldig bra ut. Veldig bra. Jeg tror vi begynner rett og slett med å spørre deg litt grann om deg. Vi har lært at folk veldig mye mer nysgjerrige på hva du har å si, hvis de kan se hele personen. Så hvem Marte, og hva driver henne? Ja, Marte. Marte, hun kommer fra en gård på Hedmarken, og har alltid vært veldig engasjert I ulike ting. Ble sivilingeniør på NMBU, og kom meg inn I anleggsbransjen. Som noe helt annet enn det jeg driver med nå. Så jeg har vært I anleggsbransjen en stund I NCC, jobbet der I noen år som forretningsutvikler, hvor jeg fikk se innblikk I en bransje som klar for mye ny teknologi, som kan ha nytte av det, og lærte veldig mye der. Men nå jo da daglig leder I Rjukan Digital Arena, bor på Nyland ved Rjukan, midt I landet, ut på bygda, og ønsker å sette I gang med Rjukan Digital Arena, eller har satt I gang med Rjukan Digital Arena her, for å skape kompetanseplasser, arbeidsplasser, også ute I distriktene. Veldig bra. Og hvorfor Rjukan? Ja, for min del så det fordi mannen min bor her. Det jo litt sånn det blir. Det mann og barn, og da ble jeg låst her. Samtidig så Rjukan et fantastisk vakkert sted, hvor sola blir borte på vinteren, men vi har dag. Vi har speil, helt riktig. Vi har speil, så vi får gå på torget og få litt sol. Det er masse spennende historie her. Det en by som hele byen arkitekttegnet av liksom en gjeng. Fra Sam Eide, og det kort vei til masse spennende friluftsliv, og foten av Hardangervidda, Gaustablikk og Gaustatoppen, og masse fine opplevelser, så Rjukan flott. Høres ut som en fantastisk fin balanse mellom, hva skal jeg si, spennende fritid og friluft og familie, og spennende arbeid. For dere også I kjernen av altså Norges, en av I hvert fall Norges industrielle Bugger. Det stemmer. Det stemmer. Det stemmer. Det var jo med mye kraftproduksjon her da. Så det har alltid vært mye sterk industri, og så har jo det vært liksom gradvis avtagende. Men nå I det siste så driver det skal etablere seg flere store industrier her, så det er på opptakt igjen, og det utrolig spennende. Så leser jeg også om deg, du bor 10 minutter fra Rjukan med panoramautsikt over Gaustatoppen, så det ikke så veldig synd på deg når det gjelder utsikt og sol. Nei, det helt riktig. Så jeg har, solen blir bare borte I 6 uker eller et eller annet, så det går veldig bra. Og jeg ser rett på Gausta, de her bildene man ser når man søker på Gaustatoppen, det jeg våkner til hver morgen. Fantastisk. Veldig gøy. Men du også en sivilingeniør. Det jeg. På bygg- og anleggsbransjen? Eller på? Jeg gikk industriell økonomi med spesialisering I bygg, så jeg en sivilingeniør innenfor bygg.
Ja. Så da gikk det inn I anleggsbransjen. Men der var jeg nok ganske rastløs og ganske engasjert og så mye muligheter I teknologi, så det ble veldig fort forretningsutvikling som var min vei I anleggsbransjen også. Ja. Så jeg fikk være med på både å være ute blant de menneskene som jobber og gjør den viktige jobben, men også fikk jeg være med inn og jobbe med strategi på konsernnivå. Og det var også kjempespennende å se hele det spennet. Mm. Veldig bra. Og jeg har pleid å spørre folk også litt grann om hvordan klarte du deg nå gjennom korona og sånt. Det ser ut som du Åh, veldig fint. Fint å bo på bygda I korona. baking. Jeg veldig glad I baking. Baker brød hver uke. Surdeigskulturen var på plass før koronaen kom, så det var... den trenden hadde jeg fra før. Men nei, gjennom koronaen har gått kjempefint. Jeg gikk jo hjemme I permisjon en stund også da. Jeg gikk jo rett fra permisjon inn I den rollen her. Det har vært nesten som vanlig på Rjukan. Vi har nesten ikke hatt smittede, og vi har masse plass. Så det også, nei, har jeg ikke merket så mye til det som mange andre har. Veldig bra. Men du, Marte, hvis vi da snakker om Rjukan Digital Arena, hva det for noe? Vi skal skape en digital arena som skal levere prosjekter og konsepter og tjenester for å løse de utfordringene fremtiden bringer. Vi ser nå mest imot det offentlige som første eller hovedområde. Og måten vi skal jobbe på, det ved å bruke det nettverket vi har av gode ledende leverandører. Og det får vi tilgang til gjennom våre eier og samarbeidspartnere, så vi har allerede tilgang til veldig mye god kompetanse innenfor IT, og skal være en ekspert I å lede og gjennomføre prosjekter, hvor vi veldig tett med kunden og forstår behovene, klarer å fortelle dem hva egentlig behovene deres kanskje, og også da trekke inn de gode hodene for å løse det. Hva fokus på det dere skal jobbe med? Vi har... Hva sa du? Hvor begynner dere? Hvor vi begynner, ja. Vi begynner med helse. Vi begynte jo selvfølgelig med kommunen, hvor vi hørte hva det deres kjære ting kommunene, hva det dere trenger, hva utfordringene deres. Og det helsesektoren som roper høyest. Så vi begynte der og gjorde litt kartlegging, og så veldig fort at det var et behov for noen som klarte det en veldig sånn velferdsteknologi, helse- og velferdsteknologi. Vi veldig fraksjonert, det mange, veldig mange gode små og litt større. Så det noen som driver og samler det også, men... Vi ser at de trenger en aktør hvor det offentlige møter det private, et sted hvor kunde møter leverandør, og hvor man kan få kunnskap om det. Fordi det I hvert fall for den... Når jeg begynte å skulle google, så var det ikke lett å finne ut av velferdsteknologi. Det finnes masse gode ting innenfor KS og internt I kommunen også, men det er vanskelig å få den kunnskapen. Så det vi skal gjøre nå å lage... lage et nasjonalt kompetansesenter for helse- og velferdsteknologi på Rjukan sykehus, hvor vi skal ha visningsrom og vise all teknologien som kommer for fremtiden. Og I tillegg så skal vi har så tett samarbeid med både sykehuset Telemark og Ting kommune, så vi skal da kunne gå inn I døren ved siden av og vise konseptene våre som brukes dag til dag. Og der skal det være opplæring både I forkant og etterkant av gjennomførte prosjekter. Ja. Og det gleder vi oss masse til. Vi må involvere Learn her. Men jeg skal fortelle deg, vi har laget en serie med sykepleiere om hva de har lært fra korona, og så har vi laget 20 samtaler, og 20 egentlig innovasjonsideer og eksempler. Og så har vi laget en serie med hjelpepleiere, altså helsefagarbeidere, om velferdsteknologi. Og det ble brukt I et studiepoenggivende program ved en digital fagskole som heter MedLearn. Og det mest spennende med begge de to seriene, begge på cirka 20 innovasjonshistorier, at det ferske historier, det relevante historier
fordi de brukt i norsk kontekst. Og mm. dette her noen av de mer fremoverlente personene innenfor hver sin gruppe da, som, mm. som vil noe og som gjør det. Jeg har lært fire hovedting i gjennomføring av de seriene. Det første det at sykepleiere og hjelpepleiere ikke redde for teknologi. De har ikke noe problem. Jeg trodde det blir mye sånn varme hender-diskusjon. Men mm. egentlig så skjønner de veldig godt at det mangler 30 000 av dem innen 14 år, bare på sykepleiersiden, og at du ikke utdanner nok folk til dette her. Du må bruke teknologi til å effektivisere de hendene du har. Det sterke hender med teknologi. Men det ikke noe sted å gå og lære. Det andre at de vil ikke bli forsket på, de vil faktisk drive innovasjonen selv. Det de som vet hvor skoen trykker, og det veldig nedlatende av oss teknologer å fortelle dem at her noe verktøy, og du får finne ut av om det nyttig eller ikke. Ikke sant? Mm. Det tredje at kommuner og institusjoner lærer ikke av hverandre, de deler ikke kunnskap, de finner opp hjulet på nytt på veldig forskjellige måter alle sammen. Og det fjerde at det en rolleglidning hvor en sykepleier i dag gjør noe helt annet enn det den har blitt utdannet til å gjøre for 10 år siden, men vi støtter ikke denne rolleglidningen som nødvendig. Og jeg tror at det å finne på nye utdanningsmodeller som klarer å følge med tiden på en måte som passer oss i Norge, så samfunnsnødvendig at jeg kan ikke se for meg noe viktigere oppdrag enn det. Og samtidig så opplever jeg at alt for mange sykehus og alt for mange medlemsorganisasjoner i bransjen føler at de har mye viktigere ting å gjøre og bruke ressursene sine på. Og jeg savner og jeg vil gjerne provosere rundt en sånn type sense of urgency på å få med alle inn i fremtiden. For det å gi en 5% av gruppen en mastergrad eller en doktorgrad hjelper ikke. Alle må med. Mm. Helt enig, Silde. Det så morsomt at du sier, for det de samme tingene som vi har sett i den egentlig korte perioden vi har jobbet med å få startet det. Vi ser behovet, og det at de som skal bruke teknologien skal være med å innovere, det helt grunnleggende. Helt grunnleggende. Og jeg ser både i kommunen her, de kjempeivrige til å ville være med. De setter av ressurser til å være med oss nå. Skal vi ha workshop med Sykehuset Telemark og kommunen i desember for å se hvordan de kan jobbe bedre sammen. Og det et kjempestort fokus politisk nå også med om helsefellesskaper, det vel det heter, hvor de skal jobbe med nettopp det samarbeidet mellom primærhelsetjenesten og spesialhelsetjenesten, hvor det enormt potensiale. Men vi har fokus nå på at nå må du begynne med at næringen selv peker på hvor problemen og så skal vi hjelpe dem med å se løsninger. Veldig gøy. Mm. Veldig bra. Fortell litt grann mer. Altså, jeg synes noe av det som høres veldig spennende ut her, det høres ut som dere har noen veldig engasjerte folk lokalt i offentlig sektor, men som da ser at dette her nasjonale effekter. Hvordan fungerer dere i et sånt privat-offentlig konstellasjon, og hvilke styrker gir det? Hvordan vi fungerer? Vi jo bindeledd, så vi vil være, spesielt i det nasjonale kompetansesenteret, så skal vi være en nøytral part som det offentlige kan komme og spørre, og så kan vi fortelle dem om. Hvis de ute etter en pulsmåler, så skal vi vise dem de fire forskjellige som finnes i markedet. Så vi den som skal legge til rette for å se kunnskapen og møteplassen, knutepunktet, og hjelpe dem med å få den tilgangen og se hele bildet. For det det å få et godt bilde av hva som finnes i helseteknologi og velferdsteknologi, og hva som kan skapes og innoveres, det er ikke lett for en kommune og en digitaliseringsminister i kommunen å finne ut av. Det er en kjempejobb, og der ønsker vi å hjelpe til. Og vi ønsker å gjøre det sammen. Mm.
Jeg synes det veldig viktig egentlig å lære litt av effektive privat-offentlig samarbeid, for jeg tror at det offentlige kommer til å ha de viktigste oppdragene fremover, men at de kan ikke levere det uten godt samarbeid med det private. Og hvordan legger man til for på en måte, dialoginnkjøp, innovative samarbeidsmodeller og så videre er kjempeviktig. Du hadde lyst til å snakke om mennesket i sentrum. Ja, det henger liksom litt sammen. Hva tenker du rundt det? Det grunnen til at jeg tar det opp også, det har vel litt med hva jeg har erfart fra anleggsbransjen. Hvor jeg kommer inn og ser, som ung, så ser jeg jo masse muligheter for teknologien til å løse mye. Og var ivrig på å prøve å komme med masse forslag, og da inn i en tungrodd, stort konsern i anleggsbransjen, ikke minst. Da går det ikke, du snur jeg ikke på tiåringen der. Så da i det så lærte jeg veldig mye om først så prøvde jeg en del og prøvde å få inn litt teknologi og så ser jeg at det detter jo rett igjennom og da lærte jeg, det var en av lederne mine som sa, men Marte du må løfte gulvet før du løfter taket og det har jeg tatt med meg siden som en kjempelærdom for jeg så jo det at effekten Den store effekten, den kom når du tok de helt enkle tingene. Så det et av de tingene jeg da gjorde var egentlig ut på anleggsplass og lærte formennene hvordan de kunne bruke OneNote som dagbok i stedet for å skrive på papir. Noe som gjorde at den dokumentasjonen ble både mer effektiv og mye mer oversiktlig. Og det var flere som gjorde det. Og du fikk bilder inn, og det var helt enkelt. Men det var det som skapte størst effekt. Så det å lytte og forstå mennesket først, det jeg kjempeopptatt av i alt som vi skal drive med. Og at det skal, derfor også skal vi jobbe i tett dialog og jobbe med brukeren og mennesket først. For å se på de utfordringene og hjelpe de å se hva kanskje er fremtidens utfordringer, men også da selvfølgelig gode løsninger. Og finne de sammen. Det veldig spennende. Og så spørsmålet, eller jeg hører deg si to ting. Det ene å måtte være inkluderende på alle nivåer i forhold til kunnskapsbygging. Og så det også med å tenke veldig inkluderende på behovene. Altså disse folka på byggeplasser som kanskje nekter å ta i bruk om det en iPad eller en ny type robot eller hva det gjør det fordi det passer ikke måten de egentlig jobber på. Ikke sant? Så da det robotens feil, ikke byggarbeiderens feil, at ikke den teknologien blir tatt i bruk. Helt riktig. Og det her endringsledelse og hvordan du får egentlig solgt inn teknologien også. Samtidig som det finnes jo en del eksempler på teknologi som har blitt utviklet og satt i gang, som ikke egentlig dekker behovet. Det som å lage en kaffekopp med hanken på innsiden. Ja. Så ja, den involveringen kjempeviktig for meg, så vet jeg at en sånn type arbeidsform kan være lite effektiv. Det veldig stor risiko for at den lite effektiv, og da det vi jobber veldig med både å tilknytte oss god kompetanse på sånn type prosessledelse, både fra eksterne, men også internt at de prosjektlederne jeg ansetter skal være veldig gode på det. Ja. Og dette her tror jeg egentlig en sånn grunnleggende tankesett for all design, om det tjenestedesign eller produktdesign eller hva det hvor vi teknologer kan fort være litt opptatt av at ja, men hadde ikke det vært kult om den hanken var på innsiden? Tenk så morsomt, ja. Tenk de tingene man kan gjøre med det. Men det en grunn til at den på utsiden, og det liksom... Det noe med å forstå. Ja, kan varme hendene sine ned i kaffekoppen. Det liksom, ja. Ja, det kult det, men ja, det helt riktig. Så det også en tanke inn i det kompetenssenteret, for det kunne vi nå fylt med masse spennende, veldig fremtidsrettet teknologi. Og HoloLens en av de som faktisk brukes da. Men jeg tenker jo også at det er neste steg. Det ikke der vi klarer å få med oss, vi kan ha det med som litt krydder, men vi må begynne med de enkle tingene som vi ser fungerer. Og det blir kjempespennende. Ja. Og så tror jeg at det fortsatt et veldig spennende dilemma her da. For hvis vi bare forbedrer inkrementelt,
på det vi allerede gjør, ikke sant? Og hvis det sånn at man spør folk hvor trenger, jo det der burde gå litt fortere, og det der burde være litt sikrere og sånn, så får vi til en del innovasjon, men vi får bare den inkrementelle, ikke den disruptive innovasjonen. Så hvordan skaper vi rom for et sett med disruptive innovasjoner? Hvis folk har en tendens til å si at ja, men sånn har vi alltid gjort det, og sånn vil vi fortsette å gjøre det. Ja, og kjempespennende spørsmål. Og vi driver nå og jobber mye med verdigrunnlaget vårt og misjonen vår og sånn, og der snakket vi om nettopp det i går internt. Og det er viktig for oss å ha med oss, og hvordan vi gjør det. Spennende, det finnes nok ingen fasit på, tror jeg, men sånn som jeg ser det, så vil det være akkurat noe av det vi skal gjøre, det å knytte flere forskjellige sammen, så man kan se det. Jeg tror at for når det gjelder helsebransjen, at det å klare å skape noen ildsjeler som vi jobber mye med for at de også skal lære å forstå hva er det, hva betyr denne disruptive, og hva skjer i fremtiden. Da det er sammen at man klarer å gjøre det, og det men det må gjøres på en klok måte. Du kan ikke bare sette de sammen i et rom og så tenke at nå, da blir det mye kaffedrikking. Men du må gjøre, hvis du gjør det på en klok måte, får de til å se, oppleve, gå tilbake, reflektere, teste ut litt, komme tilbake, at det er tett, da. Og det er det som kommer til å være på Rjukan sykehus nå, at vi kan ha den her fremtidsrettede, spennende teknologien, som også da kanskje viser mye av de fremtidige utfordringene vi ser kommer. Og så på døren ved siden av så er day-to-day business for helsebransjen, hvor du har det som skjer i daglig. Og du da, hvis du klarer å begynne å gjøre den connectionen mye tettere, når det er så nært, det gleder jeg meg masse til. Og så er det mye mer som skal skje der. Altså, i alt det her, så da ligger det altså en mulighet for å gjøre en god kvalitetskontroll av helse- og velferdsteknologi, som ikke går på rent det tekniske, men som også går på det menneskelige. Og det håper jeg at vi kan få med noen gode fartere på, som vi er litt i dialog med nå. Veldig bra. Du, Marte, en ting til som jeg har lyst til å bygge på herfra. Det vi skal gå litt inn på nå, det er oppdraget, eller hva er jobben egentlig til folk som jobber i helse. Du sier omsorg og teknologi, bruker de varme hendene på de rette tingene. Jeg tenker at det er et ekstremt viktig spørsmål i alle bransjer fremover. Altså, hva skal teknologien gjøre? Hva skal menneskene gjøre? Og litt sånn i offentlig sektor, kanskje enda viktigere, hva er det egentlige oppdraget man skal besvare? Når oppdragsbrevene våre har mer eller mindre det samme språk som de hadde for 10 og 50 år siden, så besvarer de gamle problemene og løser dem. Men det kommer enormt mange nye problemer vår vei. Og da er jeg veldig opptatt av at vi skal på en måte heve oss litt opp, og så tenker jeg på hva er det viktigste vi egentlig løser. Hvis vi løser da mest mulig helse på mest mulig rettferdig vis, fordelt til hele befolkningen vår, hva betyr det i praksis for oss? Og hvordan løser vi det oppdraget? Det her engasjerer meg veldig. For jeg har sett i anleggsbransjen da, de her, hvordan man bestiller, og om man bestiller på du skal ha akkurat disse 1000 eller 2000 linjene med veldig detaljert hvordan du skal levere. Jeg har ikke noe tro på at det gir det beste resultatet. Fordi man må bruke de gode hodene til det de er gode på. Og når du bestiller inn en tjeneste, så er det jo fordi at du kanskje ikke har kapasitet, men også at det er ikke hos deg selv ekspertisen ligger. Og hvis eksperten skal svare ut at noe du sier at dette er den beste måten å gjøre det på, da får du ikke det beste resultatet. Så det engasjerer meg veldig at vi skal løfte den, gjøre om på hvordan vi jobber med anskaffelser, og at vi bestiller det man faktisk ønsker seg, at man i prosessen sørger for at prosessen er så god, at man sørger for at begge parter forstår hva er det egentlig målet er, at man jobber mot det sammen. Fordi det er så fort å gjøre, det er den hanken på innsida av koppen igjen.
Sånn har jeg tro på både når det gjelder hvordan man skal jobbe I en bedrift, men også hvordan man skal jobbe mot kunder. Ja, og så dette her, ikke sant, med at vi I utgangspunktet denne varme hender, diskusjonen om de varme hendene på de riktige tingene. Ja. Jeg skjønner godt at helsepersonell blir både indignert og kanskje fornærmet hvis vi begynner å snakke om at nå kommer robotene og alt blir så mye bedre. Ja. Og så kommer kunstig intelligens I tillegg, og så kan egentlig alle gå hjem og så fikse robotene og kunstig intelligens alt. Ja, og ikke minst de pårørende, og de som tenker at å nei, nå det ingen som passer på, de får ikke snakke med noen mennesker lenger, nå kommer det bare en robot. Ja. Ikke minst de pårørende, altså. Det I hvert fall den reaksjonen jeg ofte får når jeg begynner å snakke om det, men skal ikke min bestemor få snakke med noen lenger? Vil hun sitte alene hele tiden? Det jeg da tenker på at jeg hadde svigermor som var I sykehjem en periode, og folk hadde ikke tid til å snakke med henne, fordi de brukte all sin tid på å vaske og rydde og pleie, ikke sant? Så la oss se hva vi kan få hjelp til, hva disse varme hender, eller enda viktigere, på en måte, snille hoder, da, gode hjerter, kan få hjelp til av teknologi på det som kjedelig eller farlig, eller, og så skal de unødvendig. Bruke sin medmenneskelighet, unødvendig, de skal bruke sin medmenneskelighet og sin fagkunnskap, til å være det som bare mennesker kan være, og det en slags fortolker av det faglige, og en venn I nød, da. Ja, helt enig. Og jeg veldig opptatt av hvordan man ser på ordet omsorg mot teknologi, at teknologien skal ikke gi direkte omsorg. De skal gjøre det mulig for helsefagarbeiderne å gi omsorg. Og gjør det de, grunnen til at de utdannet seg som en vernepleier for eksempel, det var nok ikke for å vaske gulvene eller lage mat eller sitte i datasystemer som de inn og ut av mange ganger og forstår ikke helt, og det dobbelt arbeid og ja. Det ikke derfor de helsefagarbeidere. Så det bruker, setter fokus på omsorg, og det jo som vi var inne på I sted, at det omsorgen som egentlig målet. Ikke, ja. Den omsorgen, den kan bare mennesker egentlig, eller altså, det veldig interessante eksempler, for eksempel demente folk som sitter med en sånn faro sel og klapper den, og synes at dette her egentlig veldig beroligende, for eksempel I vaktskiftetider. Og jeg tenker at det kan sikkert være veldig greit også å få en snakkerobot, en sosialrobot, til å høre på en person som la oss si, dement og gjentar den samme historien om og om og om igjen. Men det veldig viktig at det skal være et menneske der som ser det, og som forstår når det et menneske skal til. For jeg tror at vi mennesker, altså hvis ikke man lenger vet forskjell, så det kanskje ikke så farlig, men så lenge man vet forskjell, så det eneste vi virkelig bryr oss om, det hva folk har rundt oss egentlig mener om oss og om verden. Ja, ikke sant. Nei, det er veldig, veldig spennende og viktig. Og det liksom vepsebol å trå ned I kan være også det med... Nettopp det her, for det veldig, veldig mye sterke, det masse følelser I det, og det skal man ha veldig høy respekt for, og men man må se på de faktiske behovene, og det gjelder jo både det med å bytte teknologi når man trenger omsorg, men for mange så det jo sånn at de får besøk av helsefagarbeidere eller andre som egentlig ikke har lyst til den da, det litt for tidlig for dem. Og bare det å da kunne bruke teknologi for at det egentlig verne om deres privatliv, tenker jeg, også veldig viktig. Så ja, og det, jeg har et eksempel på det også, hvor det var et menneske som bodde på en omsorgsbolig som klatrer ut av vinduet på natta. Hvis den personen gjør det, da blir det et vedtak fra det offentlige at nå skal det sitte en person og passe på dette mennesket gjennom hele natta. Det ganske invaderende for ditt privatliv. Men hva hvis du hadde hatt en vindusensor? Ja,
eller en sån GPS-greie. Ja, eller en GPS. Ja. Absolut. Och det är så egentligen enkel teknologi, men väldigt väldigt mycket emellan med personvärn och omsorg och mänsklig faktor och känslor som gör att det blir vanskligt och man måste jobba med att finna ut hur man kan göra den vägen enklare. Ja, alltså jag tänker att det är kjempevanskelig ting att snacka om, men det är också väldigt viktigt ting att snacka om, för vi går in i en tid hvor det att man har en person som sitter där hela natten betyder att någon andra inte kommer till att få en nödvändig hälse, omsorg eller välfärdsuppföljning. Och vi går in i en tid hvor vi måste bestämma oss för någon felles regler hvis det här ska vara rättfärdigt. Eller så blir det någon få som får väldigt mycket omsorg och väldigt mycket hälsa. Och så vill det vara väldigt många andra som vill få mycket mindre än det de tränger eller hoppar på. Ikke sant? Det, vi kommer till att leva så mycket längre. Och det är ingen som har något enkelt svar på okej, vad betyder det? Ska vi säga att efter 90 så får du bara roboter? Ja. Eller vad betyder det? Eller ska vi säga att vi fördelar mot folka och robotar så gott vi kan? Och så sørger vi för att alla är demokratiskt involverade i den processen som finner ut av hvordan, men där krävs det också lite förståelse och kunskap om teknologi och hur samhället går. Och det att sparka igång både läringen och diskussionen om dessa ting så som det gör i det nationella centret det tänker jag är otroligt viktigt för landet. Ja. Ja, för det är de diskussionerna gläder jag mig till när vi har fått etablerat oss och kunna ha de diskussionerna i centret. Blir väldigt väldigt bra. Då hoppas jag det offentliga är tätt med oss så de lytter. Ja, vi blir väldigt gärna med. Vi kan ta något digitalt och så kan dere ta något fysiskt och så kan vi se vad det blir till. Ikke sant? Jag tror det har varit en kjempeidé. Ja, kjempespennende, Marte. Jag tror vi går mot slutten. Har vi sagt det viktigaste om vad de varma händerna ska göra framöver? Ja, det tror jag. Omsorg. Jag syns inte det är mer vanskelig än det. Det är omsorg. Det som ger omsorg för upplevd omsorg för brukaren. Ja. Inte det jag följer omsorg för min farmor, men vad min farmor upplever som omsorg. Kjempespennende. Väldigt bra. Och där är det människa i centrum. Där har vi closed loopen på det också. För det är hon som är i centrum för all den innovationen och teknologin. Nettopp. Väldigt bra. Vi gläder oss till att se mer på vad som kommer från Rjukan digitala arena. Både på hardware, software och allt det andra. Kanske inte minst governance runt nya möjligheterna. Inför hälsa och omsorg först och så alla de andra temana som dere tar upp. Ja, tack. Det gleder jeg meg til. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.